Jeg er Caroline, 24 år, kommer fra Oslo. Jeg er en livsglad jente som er glad i å ta meg en fest. Jeg er veldig glad i gutter. Elsker gutter. Men jeg har ikke en spesiell type. Litt sånn babyface, ikke så mye skjegg. Og er litt sterk, veldig sånn barbert. Og gjerne ha litt hår på hodet. Jeg er ikke så glad i folk uten hår. Eller sånn på hodet, da. Gutter som er turn-off er billige gutter. De ligger med alt og alle. Det synes jeg er ekkelt. Det tilstrekker meg ikke. Vil du se mer av Ex on the Beach Afterski? Vil du ha mer drama? Klikk her for å sjekke oss ut på Discovery Plus. Sjekk oss ut på YouTube. Abonner her. Abonner her. Ex on the Beach. Ex on the Beach. Afterski!